Og da kan de få lov å fortelle hva de skal spille. Jeg ringde vel med at det blir noe italiensk-amerikansk komposisjon, kanskje? Jo, vi vil starte med et stykke av Pietro Dairo, som hedder Beautiful Days. Nå er jo italiensk-amerikansk, og man havde jo sin storhedstid tilbage i 20'erne og 30'erne. Vi gir dem en skikkelig applaus.